Det har jo vært et spesielt år for oss i restaurantbransjen, og vi er jo sosiale mennesker og elsker å ha folk på besøk i restaurantene våre og få lage god stemning, rett og slett, og kunne servere god mat og god drikke. Det er spesielt for oss når det er mørke restauranter og tomme stoler. Det er det. Vi gleder oss veldig til at vi skal få lov å åpne igjen nå. Forhåpentligvis så får vi gode nyheter snart. Man kan åpne dørene og slå på ovnene våre igjen. Velkommen til Kult. Jeg heter Stian Haugland, og jeg har vært så heldig å blitt utfordret av den stolte Hane til å lage litt gårdsvekket kylling fra dem. Vi får besøk av Simon fra Hasle Linje, og jeg skal lage flatgrillet kylling til han. Kom igjen! Hva sa han? Det blir åpning. Ja, neste uke. Åh, nice! Ja, nei, men da blir det full fest da neste helg. Det blir mer kul. Da er maten endelig servert på tallerken og ikke i pappbokser. Åh, ja, det blir godt. Det blir jævlig godt. Sånn, da var maten klar. Grillet gårdsklekket kylling fra den stolte Hane. Hvis ikke Simon blir imponert nå, så blir han aldri imponert. Hei! Hei! Velkommen, velkommen! Takk skal du ha. Klar for kylling? Ja, gjør du det. Ja. Sånn, vet du. Da har vi grillet kylling. Brent purreløk. Så har vi en grillet tomatsalat her med røkt geitost og oliven crumble. Vi har sortert gullerot her. Oi! Ja, litt sånn søtlig og god. Og så har vi en mangolsalat her, så bare vente opp med litt sitronvinaigrett. Og så hollandaise med ramsløk. Det ser veldig godt ut. Oi, oi. Skal jeg kjære litt kylling til deg, eller? Ja, gjerne det. Ja. Jeg tar en halv, jeg. Du tar en halv, ja. Ja, gjerne det. Ja, bare forsyn deg. Nå passer du godt med et festmåltid da, i dag. Ja. Fikk vi jo akkurat vite at vi får åpne restauranten igjen til uka. Ja, deilig med de gode nyheter også innimellom. Oh. Og det, ja, jeg ser skikkelig frem imot det, å få lov å åpne opp og få litt lys i lokalet. Og... Da er det bare å hive seg rundt da, og begynne å planlegge. Det var planlagt litt fra før, har vi ikke det, men ikke mye ganger brukes til alt. Jeg liker jo veldig godt for eksempel å steke opp litt enten lår eller vinger når det er kamp. Det er kjempegodt, kjempeenkelt. Så har jeg på litt marinade før jeg steker de. Gjerne da på grillen ute, nå som det begynner å nærme seg sommer. Ja. Det er ikke mange minutter, så har du telt måltid i seg selv, nesten. Ja. Tusen takk for maten. Jo, vær så god. Jeg synes jo at du leverte jo... Over forventet? Nei, det gjorde du ikke. Det var akkurat som forventet. Kjempegodt, var det. Ja, men det er godt å høre. Skål! Skål!